Mens skoler, universiteter, arbeidsplasser, butikker og barer stenges verden over, lever fortsatt planen om at OL skal gå som planlagt i sommer. Både Den internasjonale olympiske komité, IOC, med president Thomas Bach i spissen, og Norges idrettsforbund støtter så langt avgjørelsen om å jobbe videre med sommer-OL i Tokyo. Lekene er planlagt å starte den 24. juli med deltakere fra over 200 nasjoner. Og Tore Øvrebø, toppidrettssjef, du deltok i går på en telefonkonferanse med IOC-presidenten og de europeiske forbundene. Og hva var deres budskap da? Nei, budskapet er at de planlegger for å åpne på den datoen som har vært satt veldig lenge, som du nettopp sa, 24. juli. Og det støtter dere? Ja, vi støtter det, og alle de europeiske olympiske komiteene støttet den planen. Og den planen går jo ut på at man skal sørge for at man har alt av informasjon som er mulig å ha når man tar den endelige avgjørelsen. Den kan jo gå i mange retninger, den, enten at man starter som planlagt, eller det utsettes, eller det avlyses. Så det ligger jo åpent enda, men de ønsker ikke å ta beslutningen før de har et veldig godt grunnlag for det. Og de er veldig godt forberedt. Altså, de har jo en task force som vurderer denne situasjonen nærmest fra time til time, og der har de med seg, det er bredt sammensatt av masse forskjellige myndigheter, og så er Verdens helseorganisasjon representert i den task forcen, så de har alt de siste oppdaterte nyheter på situasjonen. Men mens alt annet stenger ned og alt annet avlyses, hvorfor skal akkurat OL forberedes da til å gå som planlagt? OL er jo en idrettskonkurranse og et stort spektakel for verdenssamfunnet og er veldig populært. Så da ønsker man å gjennomføre det som planlagt, fordi at hvis det ikke er noen spesielt gode grunner til at det ikke skal skje, så er det fint at det skjer. Jan Petter Saltvedt, sportskommentator i NRK, hva synes du om denne innstillingen? På en god dag så høres det naivt ut, for ut fra det du sier så skal jo da smittesituasjonen i verden være sånn at man skal kunne fly, bare det er jo en utfordring, deltakere, ledsagere, alt er støtteapparat fra media, fra 200 nasjoner rundt i verden til Japan for å bo i en deltakerlandsby, for å skulle ut på 33 forskjellige arenaer bare i Tokyo. De skal drive med øvelser som nødvendigvis medfører en masse nærkontakt. Og ja, det høres merkelig ut. Jeg skjønner ikke heller hvorfor denne støtten til IOC, som Norsk Idrett har understreket i dag, er så viktig for dere, at dere ikke kan gå ut og, altså, med ditt ansvar er jo for utøverne dine, og der er jo allerede uttrykt ganske klare problemer med å få trent optimalt for det som skal være høydepunktet kanskje i hele livet, eller i hvert fall i toppidrettslivet for mange av dem. Ja, var det et innlegg? Jeg hørte ja, det var et partsinnlegg. Dette er en debatt, så nå kan du få svare. Ja. Nei, det var jo veldig mange faktorer som Jens Petter her ramste opp, og de er jo alle med i den vurderingen som IOC har, og det er jo det arbeidet vi støtter. Det er jo vår selvstendige vurdering til slutt om det er trygt for norske utøver å delta. Det vurderer jo vi, og vi har også tett dialog med utøverkommuniteten i Norge, og det har også IOC. De har kontakt med utøver over hele verden, fra alle de landene som du nevnte, og de vurderer jo dette ofte og diskuterer om det er trygt. Og det er jo klart at helse er jo det aller, aller viktigste. Hvis dette er utrygt, så blir det ikke noe av. Nei, så hva er faren å bare se an og se hvilken vei det går? Fint, når IOC har en så grundig prosess med en sånn fin task force som følger med så nøye, og de vet at de vil aldri gå på kompromiss med utøvernes helse, så alle disse tingene blir jo veldig nøye vurdert. Og når det blir så monitorert av verdenssamfunnet, så vet vi at hvis det blir leker, så er det trygt, og da reiser vi. Hvis det ikke blir leker, så er det ikke trygt, og da reiser vi ikke. Nei. Men mener du at det er trygt for alle utøvere i dag, som smittesituasjonen er, og skulle rundt og trene alle steder? Vi har en OL-uttatt turner som allerede har uttrykt sin frustrasjon. Han kan jo ikke trene på apparater, Sofus Heggemsnes.
Vår svømmehåp, som er et medaljehåp, Henrik Kristiansen, kan ikke svømme, som jo er ganske vesentlig for svømmere. Er dette optimalt? Nei, det er ikke optimalt, og det vet du jo at det ikke er. Altså, det vi har forsøkt å få til, det er å ha ordninger som gjør at vi innenfor det som er mulig innenfor smittevernet, altså det går vi aldri på kompromiss. Vi følger smittevernlovgivningen til punkt og prikke, og kanskje mer nøye enn de aller, aller fleste gjør. Og det oppfordrer vi utøverne til å holde dette i gang. Dette er yrkedis. Toppidrett er ferskvare. De kan ikke bare sitte stille i 4 måneder og tro at de er klare til konkurransene som kommer enten i OL eller etter OL. De er nødt til å holde det i gang, og da er de nødt til å finne løsninger, sånn som alle andre arbeidstaker. Men hvordan skal man gjøre det? Dette er jo jobben de, så de må jo finne løsninger for å få trent best mulig. Men hva er du redd for, Saltvedt, at det skal bli dårlige prestasjoner i OL? Eller? Altså, OL skal jo være et sted man skal kunne komme best mulig forberedt. Det er jo ingen som er uenig i det. Men jeg skjønner ikke hvordan du som toppidrettssjef tror at et håndballag skal komme best mulig forberedt når det skal være de restriksjonene det er bare på bevegelse nå. Det kan være snakk om flere måneder uten optimal trening for flere av disse. Så hvorfor ikke utsette til situasjonen har roet seg, og man vet at man kan trene og ha det mer sikkert enn det ligger an til nå? Den vurderingen vil jo da bli foretatt av IOC i samråd med denne taskforcen sin og de internasjonale helsemyndighetene. Men følger du at dine utøvere får forberedt seg godt nok sånn som det er nå? Nei, men de blir forberedt seg så godt som de lar seg gjøre under disse omstendighetene, og sånn er det alltid. Man forbereder seg så godt man kan under de omstendighetene som gjelder. Nå er det ganske krevende i forhold til bevegelse og at man må ha stor avstand mellom hverandre og ikke smitte hverandre, for det er første bud. Du skal ikke bidra til smittespredning, og du skal sørge for ikke å bli smittet selv. Hva er poenget med et OL hvor man ikke kan gjøre sporten, utøve sporten på en ordentlig måte? Da blir det ikke noe av OL. Hvis det ikke går an å gjennomføre OL, så blir det ikke noe. Og det er derfor vi sitter såpass rolig i båten som vi gjør, fordi det blir veldig nøyevurdert. Helseaspektet med hele tiden. Blir det leker, så er det trygt. Blir det ikke leker, så er det utrygt. Og da drar vi jo ikke, og da blir ikke de arrangert. Så det er veldig enkelt for oss å forholde til. Vi er vant med å jobbe i usikkerhet. Vi forholder oss til de tingene vi faktisk kan gjøre noe med. Og så får vi beskjed om ting er ok eller ei. Så har vi samtidig full informasjon. Vi har de beste på laget til å gjøre disse vurderingene, og vi har god kontakt med helsemyndigheter både nasjonalt, vi har god kontakt med utøverne, vi har god kontakt med IOC og Verdens helseorganisasjon, altså Verdens helsemyndigheter. De regulerer hva som er ok og hva som ikke er ok. Så hva er faren med å vente og se, Salte, selv om ikke det blir optimalt? Altså det blir jo, du sa i sted at samtlige nasjoner var enig i dette. Lederen for den spanske olympiske komité, Alejandro Blanco, heter vel han, gikk ut i går og sa at dette må utsettes, dette blir ikke rettferdig. Forskjellige land har nå forskjellige restriksjoner som gjør at utøvere må forberede seg på forskjellige måter. Jeg skjønner ikke hvorfor ikke norske idrettsmyndigheter, og det gjelder ikke bare deg, men det gjelder vårt IOC-medlem og vår idrettspresident, kan gå ut og si her må vi ta et ansvar, resten av verden gjøre, dette må utsettes. Når jeg var på møte sammen med nevnte Alejandro, så sa han ikke det som du sier. Da sa han at vi står bak og støtter. Ok, kanskje han har ombestemt seg. Men du, jeg må bare spørre, for vi går mot slutten her, men andre mister jobben, de får ikke gå på skole, får ikke gå på universitet. Hvilket signal, du sa det var gøy og spektakel med ord, men hvilket signal sender det til alle andre mennesker som avstår fra å trene, avstår for å handle, avstår fra å gå på jobb for å hindre smitte og liksom få satse på å fortsatt ha et OL? Men er det sant at alle avstår fra å jobbe? Jeg jobber hjemme. Mange går i hvert fall i privat isolasjonsstasjon. Altså, de fleste lever i mye mer krevende smittesituasjoner enn våre toppidrettsutøvere gjør, for de vet hvordan de skal håndtere dette, og de får veldig tydelige råd og beskjed, og de følger de veldig nøye. Så de er kanskje de tryggeste av alle, fordi de er vant med å håndtere smittefar, for de vet at det har stor innflytelse på prestasjonsnivået ditt, så dette gjør de veldig bra. Ja, det var ikke egentlig det jeg mente, men må passe på at denne tiden også blir så bra som mulig å leve i. Vi skal sørge for å ikke smitte hverandre. Det er dugnaden. Det er det dugnaden går ut på. Det er ikke avstått. Og hvis du vil, sier du, vi får se. 24. juli er planlagt oppstart. Vi får se om det blir noe av. Takk skal dere ha begge to. Jan Petter Saltvedt fra NRK og Tore Øvrebø, som også er toppidrettssjef.